Ine Eriksen Søreide, du gikk på talerstolen under Høyres landsmøte og sa «Vi er et klart ja-parti som vil ha mer EU-debatt nå». Og du får det for så vidt som du vil. Vi har en EU-debatt her i kveld. Ingen årsak. Hvorfor er dette riktig tidspunkt? For det første så har det skjedd utrolig mye i verden rundt oss som gjør at vi må tenke annerledes om hvordan vi best skal ivareta norske interesser. Og det har også skjedd veldig mye i EU som gjør at samarbeidet der går fortere og blir tettere. Og da blir det vanskeligere å være utenfor land som vi er. Og du var jo ikke sen med å reagere på dette. Hvorfor det egentlig? For det var så tydelig tale både av tidligere statsminister Erna Solberg og av tidligere utenriksminister Ine Eriksen Søreide. Og veldig sånn nedlatende tale også, at vi sitter på kafé i Brussel og har ingen nasjonal selvbestemmelse, og at man skal melde Norge så fort som mulig inn i EU og ikke se seg selv i bakspeilet. Og da må vi selvfølgelig ta det på alvor når det største opposisjonspartiet sier at nå er tiden inne for å starte en ny EU-debatt. Nå er tiden inne for å starte en utredning for hvordan Norge kan meldes inn i EU. Og Ine Eriksen Søreide var veldig sånn frimodig, at hun sa at den regjeringen jeg var en del av burde starte en sånn utredning. De vet Høyre at så lenge Senterpartiet er regjering, så kommer det aldri til å skje. Og så er beskjeden til norske velgere at hvis Høyre kommer i regjering i 2025, så vil det skje, men det må vi da sørge for at de ikke får makt og mulighet til. Men det jeg aldri har forstått helt med Senterpartiet er hvorfor dere er så redd for kunnskap. Dere har jo selv satt i gang en utredning som skal se 10 år tilbake i tid på EØS-avtalen, og som skal se på løsere tilknytningsformer enn EØS-avtalen. Da må dere også tåle offentlig debatt, og tåle at noen er uenige med dere i hva som er den beste tilknytningsformen for Norge. Og husk på at jeg fikk stemme i EU-valget i 94, det er nå 30 år siden, da var jeg akkurat gammel nok til å stemme. Men det er altså ca. 3 millioner nordmenn som ikke har fått tatt stilling til EU anno 2023. Husk på at da vi stemte sist, så var EU 12 land. Sist vi stemte før det, 50 år siden, da var EU 6 land. Det har skjedd utrolig mye, og vi må bare ta inn over oss det og sette i gang en debatt. Og så er det ingen som sier at vi skal ha folkeavstemming i morgen eller om ett år. Men hvis vi ikke setter i gang debatten, så får vi heller ingen god og saklig diskusjon om hva vi skal forholde oss til. Og så får folk gjøre opp sin mening om de vil være med eller ikke med. Så var det veldig kort da. Ja, men at det er veldig tydelig tale, at hvis Høyre får makt, så vil de sette i gang en ny EU-innmeldingsprosess, og vi mener at det er veldig uklokt å bruke ressursene på det. For noe av den styrken i Norge er at nettopp det norske folk har makt gjennom de velger på Stortinget, og kan kaste oss, deg eller meg eller andre, i valg. Og nå er utfordringen å melde oss inn i EU at vi flytter makt bort fra norske folkvalgte, norske folk, inn i et byråkrati som er langt unna oss. Og vår store norske sikkerhetsgaranti er NATO. Vi har en trygg sikkerhetspolitikk, og det at også Høyre velger å stille spørsmålstegn NATO under sitt landsmøte i helga, og si at det er EU som er svaret, det er grunnleggende uenig, for det er NATO som er vår sikkerhetsplanke, og det norske folkestyret er godt tjent med å ikke være medlem i EU. Men Fredrik, jeg må få svare på akkurat det, for det han sier nå er rett og slett ikke riktig. Vi har overhovedet ikke stilt spørsmål ved om NATO er riktig, eller om NATO er vår sikkerhetsgaranti. Men det er litt typisk Senterpartiet i denne diskusjonen, at vi ikke aksepterer de faktaene som ligger der. Ja, og denne debatten om EU-medlemskap en gang i fremtiden, den dreier seg jo egentlig ikke om å overbevise Trygve eller meg om å endre standpunkt, men den handler jo om de 3 millioner nordmenn under 46 år som aldri har fått lov til å være med på å bestemme, og som aldri har fått ta stilling til EU anno 2023. Og noe av det jeg synes er det store paradokset, er jo at regjeringen i stadig flere saker klamrer seg til muligheten for å forsøke å få innpass hos EU, forsøke å påvirke, enten det er knyttet til denne Inflation Reduction Act som USA nå har innført, der vi ønsker å være med EU og få unntak hos USA. Det er helseberedskap. Det er Joe Biden som har satt i gang en plan for grønn vekst. Ja, ja. Og der er et av de store, og EU er nødt til å svare på det, fordi det handler egentlig om et kappløp. Men det er bare og hvordan setter det Norge skvis? Vi må bare forklare det. Det skal jeg forklare litt, fordi hvis det er sånn at EU da får unntak fra noe av dette, så vil jo det gjøre at Norge får mer problemer både med EU-markedet og USA. Og dette er jo et stort problem. Derfor så prøver jo Norge, med Stortingets støtte, å få være med EU på å be USA om unntak. Og altså, unntak for en del av de proteksjonistiske tiltakene som USA nå innfører. USA så vi får komme inn i markedet. Ja, ikke sant? Vi får komme inn på markedet. Sant, ja. Men det som er det store paradokset er at det blir stadig flere sånne områder der vi ber EU om å få lov til å være med. Mens vi har bestemt oss for, og regjeringen sier jo veldig tydelig, at vi skal ikke være med på å bestemme, men vi vil altså at EU skal tale vår sak og miste innflytelse. Og det synes jeg er et ganske stort paradoks. Men nå skal vi forhandle frem en god avtale, håper vi.
for at norske bedrifter skal få tollfritt adgang til det amerikanske markedet. Vi skal forhandle og få en felles helsesamarbeid. Men det du nå foreslår, Søreide, det er at vi skal si til EU, vi vil sette i gang en diskusjon om medlemskap. Hva skjer med norske interesser da? Da kommer EU til å legge norske interesser til side i alle disse krevende forhandlingene og si at det tar vi når medlemskapsdiskusjonen kommer. Så jeg mener at ved å gå inn i en diskusjon nå med så lav oppslutning i folket, så er du med på å spille med Norges troverdighet. Men det vil ikke tjene Norges interesser. Og denne utredningen, altså når vi skal evaluere og se på handlingsrommet, da trenger vi jurister, samfunnsøkonomer og statsvitere. Men dette er jo en politisk diskusjon. Det er jo ikke slik at de unge nødvendigvis trenger en utredning av eksperter for å ta stilling til EU. Det er et politisk spørsmål. Slik spørsmålet om NATO for eksempel har vært i Finland og i vårt naboland Sverige. Ja, men det er jo det som er rart. Sier du ønsker jo ikke diskusjonen engang, og så samtidig sier du at det er gjennom diskusjonen man kommer fram til resultatet. Jo, men det har en litt annen valør. Hvis jeg som landets utenriksminister går til EU i morgen og sier vi skal starte diskusjon om norsk EU-medlemskap. Det første spørsmålet var hva mener Arbeiderpartiet? Jo, men jeg kan for så vidt spørre deg som Arbeiderpartipolitiker, hva mener du da? Jo, men jeg tror at det er viktig hva jeg signaliserer når jeg er i Brussel. Og vi har økt vår EU-delegasjon for å forhandle fram norske interesser i veldig mange sammenhenger. Men det er ganske viktig, så fortell oss hva du mener. Det er veldig forskjellig hva jeg sier og hva Søreide sier. Hun kan ha en teoretisk diskusjon om EU. Jeg skal ta beslutninger og forhandle fram gode avtaler mellom Norge og EU hver eneste dag. På helseområdet, når det gjelder klima, og ikke minst når det gjelder det grønne skiftet, som er veldig viktig for norsk industri. Og der kan du delta i en annen diskusjon enn meg. Men Huitfeldt, det viser jo bare paradokset enda mer. Det vi ber om er en kunnskapsbasert og god debatt om hva EU er i dag, og hvordan det påvirker norske interesser. Og det mener du vil sette oss i en helt umulig posisjon hvis vi begynner å utrede det, og det du nettopp har stått og sagt i lang tid nå. Nå legger hun min hånd på en feil måte. At det vil være skadelig for norske interesser hvis vi sier at vi har en debatt i Norge eller en utredning i Norge om medlemskap. Hun ikke kan gå til EU og si hei, vi har startet, utrede vårt forhold til dere, for da vil de jo ikke hensyn ta våre interesser. Det er der paradokset kommer inn i bildet, for denne regjeringen har jo satt i gang en utredning av løsere tilknytning til EU. Og jeg vet ikke hvordan posisjonen det stiller Norge i når man da kommer til Brussel og forteller at vi skal utrede hvordan Schweiz, Kanada og andre land har sin tilknytning. Ja, det virker jo bare som et påskudd når du blander inn EU i en diskusjon om sikkerhet. Nei, tvert imot. Det er absolutt ikke et påskudd. Det er jo en realitet. Snart er 23 av 27 EU-land også NATO-medlemmer. Og det betyr at veldig mye av det som angår vår sikkerhet, vår trygghet, kommer til å bli diskutert steder vi absolutt ikke har adgang. Og jeg synes det er interessant å peke på sanksjonene som et eksempel. Vi implementerer jo de sanksjonene EU kommer med mot Russland, og det er bra at vi gjør. Det tror jeg det er full enighet om i Norge. Men vi får ikke være med på å bestemme hvordan de sanksjonene skal se ut. I tillegg til det så ser vi jo at utenriks-, sikkerhets- og forsvarspolitikk bare har blitt viktigere og viktigere for EU. Og EU har jo tatt en veldig tydelig stilling som en støtte til Ukraina. Og jeg synes det er verdt å legge merke til, og det er jo et mer sånn verdiladet spørsmål, men jeg synes det er verdt å legge merke til at når Ukraina som nå kjemper kampen for sin overlevelse og selvstendighet hver eneste dag, så er det altså EU-flagget de tar med seg for å vise at det er den veien og den retningen de vil gå. Og det synes jeg forteller ganske mye om hva... Det ville vært rart om de tok seg et norsk flagg. Nei, men poenget er at de gjør det i tillegg til det ukrainske flagget, og det forteller veldig mye om hva EU har blitt, og hvilket fellesskap av verdier det også er. Jeg svarer på det med NATO. Fordi at igjen så bruker Høyre mulighet å undergrave NATOs betydning. Men vi gjør jo ikke det. Det er NATO som er hovedbetydningen. Absolutt. Og når du ser også Storbritannia gått ut, som en av våre nærmeste samarbeidspartnere i forsvarspolitikken, USA er en av våre nærmeste samarbeidspartnere i forsvarspolitikken, og det at EU skal bygge parallelle strukturer for sitt forsvar, det er ikke klokt. Men det er jo ikke riktig, det skal vi jo ikke. Og vår bærebjelke er NATO, ikke EU. Men Trygve, hvor i resonemanget mitt er det jeg undergraver NATO?
Ja, men når du ser din tale på landsmøtet, så løfter dere fram Ukraina-krisen, du løfter fram at måtte, EU skal bygge på sine strukturer, og du ser at det siste året... Vi sier ikke at EU skal bygge sine strukturer, snarere tvertimot, og det vet du godt. Sverige og Finland går nå inn i NATO nettopp, for de ser at det er den beste garantien for vår sikkerhet. Og det er hele poenget. Jeg mener at vi i respekt for de 3 millioner nordmenn som aldri har fått lov til å ta stilling til spørsmålet, burde ha en kunnskapsbasert og god debatt, og den har regjeringen også et ansvar for å bidra til. Og så håper jeg vi kan ta hverandres intensjoner på beste måte og få til en god og grundig debatt. Og for eksempel så er det jo helt åpenbart sånn at for Høyre så er NATO ankerfest i sikkerhetspolitikken. Men vi må ta inn over oss at det skjer endringer som påvirker norske interesser, og det er det vi ønsker å bidra til med denne debatten. Skal vi fortsette etter påske? Takk skal dere ha. Debatten er tilbake over påske. Ha en fin høytid.